Takk for det. Øyvind fra Artsdatabanken var jeg. Jobber med kartdata, N1, økologisk grunnkart, datastandarder, kodetjenester og alle mulige herligheter i Artsdatabanken. I dag skal jeg snakke litt om NIN i økologisk grunnkart. Hva nå det er for noe, og komme med noen eksempel. Først tenkte jeg bare skulle si litt om Artsdatabanken. Vi arrangerer jo det kurset her sammen med våre gode venner på Naturhistorisk museum. Artsdatabanken driver ikke bare å arrangere NIN-kurs sammen med Naturhistorisk museum. Vi er en nasjonal kunnskapsbank for naturmangfold. Vi skal serve samfunnet med oppdatert kunnskap om naturtyper, arter, populasjoner. Og vi skal ha en fri og uavhengig stilling, så vi har ikke noen forvaltningsoppgaver i så måte som mange andre aktører har. Vi er underlagt Klima- og miljødepartementet. Tidligere lå vi under Kunnskapsdepartementet, for de som er interessert i den type byråkrati. Vi har et eget styre, med en styreleder. Vi har et mandat som er fastsatt i en kongelig resolusjon. Ja. Vi har egen forvaltningsbrukergruppe som gir oss råd. Og så får vi et tildelingsbrev med penger og oppgaver fra Klima- og miljødepartementet. Vi har ganske mange oppgaver, synes vi selv. Andre synes kanskje vi har få. Det er vanskelig å se seg selv utenfra, men vi har prøvd å holde styr og oversikt over den, og kontrollere den taksonomien som er knyttet til arter i Norge. Så vi har en artsnavnebase, den nasjonale taksonomiske tjenesten. Vi har et relativt stort, egentlig et program. Vi kaller det Artsprosjektet, men det er mange prosjekt som driver og kartlegger dårlig kjente artsgrupper og arter. Vi har laget en litt søt liten app som heter Artsorakelet, som kanskje noen av dere kjenner, der vi bruker AI og bildegjenkjenning for å komme med et forslag på hva dere har tatt bilder av med mobiltelefonen vår. Vi lager 3 lister. Det er da Norsk rødliste for arter, Norsk rødliste for naturtyper og fremmedartslista. Det som tidligere heter svartelista, men som vi ikke kaller svartelista lenger. Vi jobber med natur i Norge, har ansvaret å eie det systemet. Det utvikles jo i stor grad fra Naturhistorisk museum, men det er Artsdatabanken som er eier og på en måte bestilleren av det her systemet. Dere nå i flere dager får høre hvor herlig er. Og så jobber vi med karttjenester. Det var et spørsmål litt tidligere i dag om det som involvert artsobservasjoner, som da den Citizen Science-tjenesten vår, der hvem som helst kan registrere hva som helst av det de har observert i norsk natur. Vi har en tjeneste der vi samler alle observasjoner av arter, uavhengig av kilde, både fra artsobservasjoner, men også noen 100 andre kildedatabaser som ligger rundt omkring i Norge og utlandet, som viser utbredelsen eller forekomster av arter i Norge. Vi har et ikke veldig kjent tjeneste som heter NIN-kart, som vi håper vi skal jobbe mer med fremover, og så noe som heter Portal for økologiske grunnkart, og det er den særlig jeg skal snakke om i dag. Det her har dere jo egentlig hørt om i flere dager nå. Nå ser jeg at det hopper litt kulepunktene, så ting står oppå hverandre, men bær over med meg. Men litt av grunnen til at jeg tar med denne sliden er at det er et verktøy med alle mulige formål. Og målet vårt med N1 er at det skal møte ulike sektorer sitt behov for et felles begrepsapparat. Og det skal håndtere naturvariasjon på alle skalaer. Det skal kunne tilpasses mange formål, og det skal være et felles grunnlag for kartlegging av natur og naturtyper. Og så tok jeg med et kulepunkt om at stortingsmelding og den slags er ikke alle som er veldig interessert i for så vidt, men det er en del gullkorn i en del av dem.
Den stortingsmeldingen som heter for Natur i livet, stortingsmelding 14 fra sesjon 2015-2016, der blir det slått fast at alle har formuleringer her da. Natur i Norge skal utgjøre kjernen i offentlig naturkartlegging. Og det var på en måte en stor dag for Artsdatabanken, som allerede hadde det systemet. Og tror da at det her kan være med å ikke nødvendigvis redusere eller fjerne alle konflikter om norsk naturforvaltning fremover, men det at det samme systemet og vårt system da skal utgjøre kjernen i kartleggingen uavhengig av sektor og formål, tror vi kan bedre og endre hvilke diskusjoner som går da. Men som Anders blant annet snakket om i forrige foredrag, så det jo mange måter å bruke det samme systemet på. Og du på en måte ikke i mål bare med å ha bestemt at alle skal bruke det samme. Det handler om mange andre ting i tillegg. NIN da tatt i bruk. Det ikke bare en teoretisk øvelse eller et konsept som kan brukes til ting, den brukes også til ting. De fleste eksempler der NIN tatt i bruk i dag fra terrestrisk natur. Men det også gjort noen forsøk og tatt i bruk litt, både limnisk og marint. Men det håper vi da med den versjonen som vil komme i høst, at vil øke bruken både det limniske og det marine. I morgen skal dere få høre langt mer om NIN i limnisk natur, og så snakker han Theis om marint tidligere i morges. Jeg har den. Ja. En countdown på 3, 2, 1. Nei. Desktop, tror jeg. Har trua. Ja, satser på at det kommer. Jeg bare fortsetter å snakke, det ikke så veldig... Dere går ikke glipp av noe mye om det ikke skjer akkurat den sliden her, for jeg tenkte jeg skulle si det meste av det. Men det ikke tatt i bruk bare til kartlegging, systemet. Det skal også, som Anders snakket en del om, så det jo velegnet til bruk i arealstatistikk. Så landskogstakseringen og det programmet som heter for ANO, i regi av Miljødirektoratet, har og skal ta i bruk NIN som kjerne. Rødlista for naturtyper også utarbeidet med utgangspunkt i NIN som vurderingsenheter. Og så det litt viktig å si at det ikke bare typesystemet som tatt i bruk. Både type- og beskrivelsessystemet i høyeste grad tatt i bruk. Beskrivelsessystemet jo også da i mange tilfeller en videreføring av etablerte standarder fra ulike fagdisipliner. Og data genereres gjennom både feltkartlegging og modellering. Det siste noe vi tror vil øke i veldig stor grad, i alle fall håper vi at mye av de modellerte dataene skal gjøre tilgjengelig for flere brukere etter hvert. Veldig mye modellerte data forskningsprodukt som ender opp i rapporter og publikasjoner og ikke gjøres tilgjengelig for hvermannsen, av og til med god grunn, men mange ganger så det mye gode data der som kunne vært kjekk for mange flere, og det noe vi ønsker å jobbe mer med. Artsdatabanken jo det eier av systemet og har noen forpliktelser, eller i hvert fall ting vi tror viktig, og for at alle som skal bruke NIN skal bruke det mest mulig ens, så det mange ting som må på plass, men blant annet felles kodetjenester, så at når folk snakker om T4C1, så det greit at alle sektorer som bruker det, eller alle brukere enige om hva det navnet hvilken økologisk definisjon det har, og hvor det hører hjemme i kode i NIN-systemet.
Så det her noe Artsdatabanken har jobbet med i en god del år. Kan helt sikkert bli mer kjent og bedre på det, men det vårt motsvar til en artsnavnebase. Vi har en taksonomisk base for arter, så har vi en NIN-kodebase for å ta vare på NIN-hierarki og hva de ulike kodene og navnene for noe. Vi legger ut årlige revisjoner av versjoner av det. Vi sletter ikke gamle, men vi legger til nye. Det viktig for folk som sitter med data kartlagt i 2012, må vite hva koden betydde i 2012, ikke bare hva den betyr i 2023, da den samme koden kan ha fått et noe annet innhold på veien mellom revisjonene. Vi liker oss tro at vi har den nasjonale fasiten for gjeldende og tidligere versjoner. I alle fall liker å tro det. Og nå jobber vi med den nye tjenesten versjon 3.0. Da får vi både en ny datamodell, og så ønsker vi å få på mer funksjonalitet på denne kodetjenesten, så kanskje flere kan få nytte av den. I Norsk rødliste for naturtyper, det jo da den oversikten over norske naturtypers forekomst og tilstand til norske naturtyper. Hvilket står i fare for å gå ut, hvor trusselen mot trusselen størst. Det en metodikk som tilpasset norske forhold, men basert på retningslinjer fra IUCN, eller den internasjonale naturvernunion. Vi har utviklet 2 sånne rødlister. En rødliste som ble laget på NIN 1.0-versjon, og så har vi hatt den gjeldende rødlista for naturtyper lansert vi i 2018 på en NIN 2.0-versjon, og den neste versjonen av Norsk rødliste for naturtyper vil komme i 2026 eller der omkring, og da vil vi være på NIN versjon 3. Og da skal vi vurdere alle naturtyper i alle miljø vurderes og plassere dem etter gitte kriterier langs den aksen dere ser på skjermen derifra. Regional utdødd kanskje utgått, kanskje mer riktig å si, de dør vel kanskje ikke ut. Og til livskraftig da. Ja, jeg tror bare vi går videre. Den stortingsmeldingen om naturmangfold, den natur i livet, den sa jo at NIN skulle legges til grunn for offentlig finansiert naturkartlegging, men den sa også at det skulle etableres et økologisk grunnkart. Det skulle da være å gi en samlet oversikt over arter, naturtyper, landskap og miljøvariabler i Norge. Og det står da ettertrykkelig at det ikke ett kart, det en samling kartlag, og det vi glad for. Det å få alt det her inn i ett printbart kart som kan henges opp på veggen, viste seg å være vanskeligere enn noen hadde forutsett. Det som litt fint for oss som fikk oppdraget med å utvikle denne kartløsningen, at arter har vi kontroll på fra før, liker vi å tro. Naturtyper, landskap og miljøvariabler kan alle klassifiseres etter NIN, så det synes vi var en fin greie da. Det økologiske grunnkartet jo på en måte en ganske stor butikk. Butikk feil bruk da, men en omfattende organisering bak. Og det setter ned en egen direktoratsgruppe for det her økologiske grunnkartet. Den direktoratsgruppa, det veldig sånn kjedelig det som står der for så vidt, men den direktoratsgruppa har laget kriterier for hvilke kartlag som skal inngå i denne nasjonale løsningen. Og så består denne direktoratsgruppa av en lang rekke statlige etater som jobber med å ta vare på natur, eller å ta beslutninger på vegne av naturen. Det både utbyggingssektorer og rene mer kunnskapsprodusenter, da, og noen som midt imellom. Så en veldig sånn brei anlagt gruppe som kan ha gode diskusjoner og som får frem bredden i utfordringer til hvilket datagrunnlag man trenger for å ta gode beslutninger uavhengig av sektor. Det viktig å påpeke at økologisk grunnkart mer enn bare en nasjonal kartløsning. Jeg liker å si at det har
minst 2 akser. Den ene aksen jo da å lage en portal, altså vise frem de dataene som finnes. Så innenfor det arter, landskap, naturtyper og miljøvariabler. Det andre jo at det også skal medføre en økt kunnskapsinnhenting, økt naturkartlegging og overvåking, og en felles faglig standard for innhenting av denne type data. Da. Litt av målet med det var jo at det skulle å gjøre mest mulig data tilgjengelig for beslutningstakere tidlig i prosessene. Jo mer kunnskap du har tidlig i en prosess, jo lettere antar man det å ta de riktige hensynene. Da. Og denne portalen nå vi laget for og lansert for en 3 års tid siden. Kulepunktlista jeg ikke sikker på om den sant, men det var i alle fall mål vi hadde med utviklingsarbeidet. Det skulle ende opp med å bli en brukervennlig portal med god funksjonalitet, med fokus for arealforvaltning. Ikke spesielt god norsk, men i alle fall et mål vi setter oss. Du skulle gi en oversikt over relevante datasett og bli en one-stop-shop. Ja. Alle datasetter som vises i portalen skal også være tilgjengelig i den nasjonale geodatainfrastrukturen, og da ligger GeoNorges kartkatalog. Informasjon som vises i kartet skal hentes direkte fra dataeier via karttjenester. Det skal ikke være ett økologisk grunnkart, men mange kartlag. Og det skal være åpne data. Det ligger dem jo tilgjengelig i GeoNorges kartkatalog, så de jo også åpne. Og så tok vi og slang på i tillegg at siden vi jobber med åpne standarder og åpne data, så hele løsningen utviklet ved hjelp av åpen kildekode, så hvis noen vil rane det vi har laget, så ligger det åpent tilgjengelig på GitHub. Nå skal vi se om det går an å vise det her dyret på en... Hva som skjer hvis vi gjør sånn? Yay! Men som sagt, det da en samling kartlag med landskap, naturtyper, miljøvariable arter, og Artsdatabanken har flere element som inngår i helheten. Da. Artskart og artsobservasjoner også delvis tilgjengelig gjennom denne løsningen, men hvis dere ønsker å se spesifikt på en enkelt art, så må den fortsatt inn i artskart. Vi har noen kartlag som ligger i vårt eget NIN-kart, som tilgjengelig i økologisk grunnkart, men funksjonaliteten vil bli bedre hvis man i de spesifikke kartklientene. Og det samme vil være for mange av kartlagene som de ulike dataeierne tilbyr. Vi klarer ikke å skreddersy funksjonalitet opp mot 100 forskjellige datasett i en løsning, men det skal i alle fall gi en god oversikt. Arter i det økologiske grunnkartet kan være så mangt for så vidt, men jeg tenkte bare jeg skulle nevne at jeg nevnte jo for så vidt under et spørsmål, men vi har ikke noe Citizen Science-tjeneste for NIN, men det mulig å registrere hvilket natursystem det har observert artene i artsobservasjoner, som en Anders Vollan hadde lyst til at alle skulle gjøre når det kom til sopp. Det gjelder nok også flere arter det høyrelevant å gi en antydning av hvilken naturtype eller natursystemtype du har observert det i. Veldig mange av NIN-parametrene i ekspertvurderinger, både rødlister for arter og fremmedartsvurderinger, noe vi har kontroll på og ønsker å tilby mer innsyn i. Også i det arbeidet som ligger bak å lage NINs natursystemtyper, så det jo veldig mye artskunnskap og koblinger mellom arter og habitat som vi ønsker å tilgjengeliggjøre. Kan jo også si at Artsdatabanken i disse dager jobber med å ferdigstille et faggrunnlag for artskartlegging og funksjonsområdekartlegging som vil kunne bli noe spennende. Jeg visste så vidt NIN-landskapskartet i økologisk grunnkart. Det da et kart som ble utviklet sammen med NHM, NINA og med flere, og ble lansert i 2019. Det da et heldekkende typesystem for landskap i Norge, og mens man utviklet det systemet, så fikk man også laget det nasjonale kartet. Det baserer seg jo på eksisterende data i GeoNorge som ble pakket sammen og modellert ut. Det ligger både i vårt NIN-kart og portal for økologiske grunnkart,
Og det fine med det er at det ikke bare typer, men det er også landskapsgradientene. Landskapsgradientene da landskaps sine LKM-er. Og typesystemet er kjempeinteressant i mange sammenhenger, og i andre sammenhenger så kan gradientene være vel så interessant. Jeg vet ikke om tida begynner å gå ifra, men jeg kan se om jeg kan vise et lite eksempel. Hvis jeg går... Vi har jobbet med en SOSI-standard for NIN. Jeg trenger ikke bruke så mye tid på det nå, men det går litt på den andre siden med å få på plass flest mulig standarder for at mest mulig skal bli likt. Flere aktører har kommet godt i gang med kartlegging. Vi skal høre i alle fall om 2 eksempel like etter med, både fra Landbruksdirektoratet og Miljødirektoratet. Data er tilgjengelig i GeoNorge fra de respektive dataeiere og i portal for økologiske grunnkart pluss, det vil si mange etater har det også i sine egne innsynsløsninger. Beskrivelsessystemet for natursystem er i mange tilfeller kartfestet sammen med typesystemet, men også som egne objekter, både den miljøregistreringen i skog, NGU, NIBIO med flere har karttjenester som inneholder beskrivelsessystemet til NIN, og det finnes også egne kartdatasett fra modelleringsprosjekter, blant annet bioklimatiske zoner og seksjoner som NIN har utviklet, og som er tilgjengelige. Miljøvariabler kan også, som vi har hørt flere eksempel på, bli egne kartdatasett. Så vi har i dag tilgjengelig landskapsgradientkart som er utarbeidet som en integrert del av N1 landskap. Og LKM-trinn kan også avledes fra typesystemkart. Det kan avledes fra eksisterende kart. Et eksempel på det er et samarbeidsprosjekt vi hadde med Norges geologiske undersøkelser, som har laget et kart over sannsynlig kalkinnhold i berggrunn over hele Norge. Og det kan kartfestes i